velkommen til bakoppfilmen til Love Gun. Vi sitter her, klokka er hvert 10:30. Vi skal filme i morgen. Vi lager Love Gun akkurat nå. Den ser for øyeblikket slik ut. Kjempefin. Vi har da, dette er hovedsakelig egentlig en sånn, hva heter det? Nerf gun. Vi skal gjøre om den til en love gun. Altså med, den her var jo hovedsakelig gul og oransje. Vi har da allerede begynt å gjøre den litt hvit med å spraye den hvit. Det tar sin tid. Vi skulle kanskje ha planlagt litt bedre. Den er ikke klistret da, er det? Nei da, ikke klistret helt klart. Jo, det var det. Jo da, så det blir spennende å se hvor mange timer til dette tar. Vi skal jo ikke bare opp tidlig i morgen og begynne å filme heller. Nei, god tid. Men, du har jo da funnet en løsning på noe. Altså, det tar litt lang tid å spraye denne her, så vi må jo ha en pensel. Du har jo da ikke pensel. Jeg har ikke pensel. Hva gjør vi da? Improviserer vi? Vi lager pensel. Vi har en gaffatak da. Mm-hmm. Og så har vi en kosteskaft. Ja. Da får vi en pensel. Det blir pensel. Det var ikke en kniv eller noe sånt som vi kunne ha hatt på andre siden. Sånn håndtak? Håndtak. Ja, det ordner vi. Et eller annet håndtak. Ja. Den? Okay. Det var en klype. En sånn her poseklype. Ja, ja. Hjemmelaget pensel. Da har vi gjort det meste. Dette er filmlaging på høyt nivå. Skal ikke stå på kreativiteten i hvert fall? Nei, det synes jeg ikke. Så vi skal altså da pensle der hvor det er gult. Det skal da bli rødt. Fordi det er selvfølgelig en love gun, og den må jo da bestå av røde farger. Men om dette er en god idé, det er en annen ting. Det gjelder å se. Ja.